track, lavserie, det er den korte staken. Den ferdig innkoblet, vi kjører alltid på lavserie og fire track. Den skrudd fast I grøvlen, så bøyden sitter og drar inn her. Så den fastmontert. Når du kjører I gang, den kjører I gang på andre gir. Vi skal kjøre opp denne sementbakken, den kan vi bruke andre gir på. Da går vi en rolig og pent mot. Det gøy, eller? Ja, fy faen. Dette jo... Nei, jeg må komme inn først. Kom deg inn. Dette ble gøy. Det ble gøy. Ja. Kos deg, ja. Takk. Medlem gjennom konsoler at ja, vi jo på arrangementssiden og så vi som regel sikkerhetsansvarlig på de løper som NNK-soler arrangerer på racing og så blir jeg sendt ut på en del andre ting da, som vi trenger som det ene som dette så vi til å arrangere og vi gjør det for at vi interessert I bilsport og så det et bra miljø I klubben I tillegg så har vi med et crew da, som heter Vålbarn Crew, og da jeg leder I crew også. Sånn funksjonelt, så det andre som leder jobben, men jeg da, står der som leder da, I crewet. Så det bare å melde seg inn gjennom på solet, for vi det veldig gøy. Til høyre så går bjent til venstre. Ja, jeg skjønner. Når du synger til venstre, så går bjent til høyre. Det litt... Litt bakgrønt, da. Ja. Hva synes du bra med det? Nei, vi må jo støtte på støtte Laila og gjengen, de som faktisk prøver å gjøre noe for miljøet. Jo, det alltid vært der. Så det